Är vi på direkten då? Ja. Är vi direkten då? Ska vi se, är vi på direkten? Ja, det ser sån ut. Oj, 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 oj. Ja. Då, välkommen. Jag har ju hållit på med det här en del i påska. Inte sett så mycket livesändning för att jag har fokuserat på en del ting här. Men jag har satsat mycket på att komma upp till tier 10. Och då satsar jag både på de japanska och amerikanska båtarna. Och så har jag den tyska båtarna i baktanken. Och jag ska också ha med det där också. Men i första omgång så har jag börjat med amerikansk och japansk. Och, ja, den amerikanska båtarna. Så har vi nu kommit till tier 9. Aj va, här är den sista saken, den båten som är här. Jag är väldigt förnöjd med den här båten här. Men jag tror nog att det är nog, jag har slet väldigt med den Nordkarolina där jag grindar här. Jag tog väl kanske en 40 kampar i påska och det var horribelt. Har jeg sendt det der direkte, så har det ikke vært artig. Det er bare med barnskap og helveteskap, så jeg er glad for at jeg ikke gjorde det. Etter jeg hadde maks uflakse, så spiller jeg utrolig dårlig, men etter mye om og men, så fikk jeg noe endelig den der. Og, men det merkelige er at de sier at Nord-Carolina er et av de beste tier 8-skipene. Men for min del så har det ikke funket. Jeg vet ikke om jeg kan se på statistikk på det skipet, så kan jeg sammenligne. Skal vi se om vi kan finne den her. Her er vel... Vi får se om vi kan finne noen koloriner her, bare for å se på... VG, de har jo aldri hørt om et sånn såkalt sorteringssystem. Der. Der ser du at jeg har 43% victories. Og, skal vi se, den average damage, den er ganske grei, den er nå veldig lat på den til å begynne med i første kampen, men det var jo for at jeg ikke hadde oppgradert skipet, så den er ganske logisk. Det her er altså average damage caused to ships per battle da, men altså winraten, det er faktisk sant forferdelig. 86 kamper, bare overlevd 45, nesten halvparten, 50, ja. Forferdelig er det. Og så hvis vi går... Hvis vi går ned på... Det er jo det amerikanske skipet. På det japanske skipet her. Skal vi ta en kik litt. Så finner de. Ja, det var jo det å sortere. Herregud, altså. I 2017 burde man kunne... Jeg ser nok Amagi, det er også tier 8 japansk. Det japanske skipet, og her har det gått ganske mye greier. 50%. Victories. Men så ser du skadene her, 48.000 bare. Det er altså... det her forteller meg at det er egentlig de snakker om veldig mye flaks på tier 8. Veldig mye flaks, hvordan de andre er. Og grunnen til det er at du møter veldig mye på tier 9 og tier 10-skip. Så du er nødt til å være forsiktig, det er det første ting jeg har tenkt på. For det andre, så er du helt avhengig av hva de andre gjør, så det er pure luck, rett og slett det her victories på tier 8.
Forhåpentligvis så er det ikke sånn på tier 9 at da kan jeg jo i det minste gjøre et motstand imot de tier 10-skipene, men det er jo ikke sånn at jeg tar dem ut. Da jeg holder på med nå er altså den japanske. Den japanske skal vi se, Amalien her. Jeg er egentlig litt mer fornøyd med det her skipet. Jeg har gjort litt dårligere, mye dårligere skader. En annen ting er at jeg har ikke spillet så mange kamper med den her som jeg har gjort med Nord-Carolina, så det kan hende at jeg gjennom ser ut litt mer. Så hvor langt er vi kommet her? Jo, vi er kommet til... I går fikk jeg en sånn supercontainer-pakk med 50.000 konvert, så jeg kan faktisk konvertere den og så researcha. Men jeg mangler fortsatt penger på den. Og den koster altså 16 millioner. Jeg har bare 3. Jeg har veldig lyst til å bare løse ut skipet, og så ginn meg opp. Men da må jeg altså kjøpe her 1 million, 2,4 millioner. Den kan jeg forhåpentligvis skippe 4,1 og 5,5 millioner. Altså 5, 6, 7. 8 millioner. I tillegg til det skipet koster. Så jeg klarer ikke å bestemme om jeg skal løse den ut. Kanskje jeg går for å rett og slett bruke penger. Jeg er litt usikker på det. Det andre ting er jo at vinnraten min totalt har gått ganske mye ned etter all den grinningen. Jeg har jo også grinnet på franske skip. Og det er jo en annen ting som jeg ikke har fortalt. Vi har fått franske krusere her. Jeg skippet 1, 2, 1 og 2, så jeg skipper, og så 3, 4, og holder opp med 5. Og jeg kan faktisk også gå rett opp til 6 nå. Men jeg er litt usikker på da. Også. De franske skippene de jeg er faktisk ganske greie. Feinheten synes jeg var kjempeartig. Den beit ifra seg, altså. Så er han litt raskere. Det er som en liten St. Louis. Bortsett fra at han er litt raskere. Her likte jeg. Så de har ganske torpeder på 6 kilometer allerede på tier 4. Dette kan det hjelpe på. Dog er helt dårlig speed. Nei, det er ikke så dårlig. Jeg har sett verre også. Her ser du, her får du plutselig 9 kilometer. Da begynner det å bli veldig interessant. For... Nå husker jeg ikke hvor mange torpeder du kunne fyre av. Det her er altså det neste tier 6-skipet man får.
Men jeg tror vi skal begynne med, altså jeg tror vi skal konsentrere meg nå om å bare få kredit, det jeg tenker. Jeg trenger masse penger. Så skal vi begynne med, kanskje. Ta noe tier 5, tier 6. Kanskje ta tier 6 med Bayern. Skikkelig fint vær ute, ser jeg. Må hente med kaffe. Ja, ganske greit begynne, så... Jeg skal også vise dere til ny skip etter hvert. Men jeg må bli varm i trøya og få sekta inn. Jeg liker bestandig å begynne med et skip som jeg kan best. Og det er da på Bayern, den er mitt favorittskip. Kanskje nummer 1. Og det er rett og slett for at han betåler masse juling. Så ser vi hva resten av jeg gjør. Teamet jeg gjør. Fort blir jeg veldig alene her. Ja, nei, jeg går ikke litt alene, så det er... Jeg må nok bare glemme. Nå er det helgen, det er alt kan skje, så jeg tar ikke noen sjanser her, altså. Destroyer... Nei, det er det flyet der. Sikkert finjustert, hjernekalibrert, her da, det skal du bevege deg nå. Feil da. Ja.
Yeah. I can all go like it. Jeg ser du hvorfor du ikke skal vise broadside. Det er derfor jeg har denne vinkelen jeg har nå. Som sagt, her kan han tåle juling. Problem solved, sir. Ska vi bara prova att gå upp till den? Burde
kanskje ikke har kjørt sånn topp og B. Nei, det noe sånt. Det här kappen har vi tappt uansett. Jävla synd att det ska vara så att när vi var det dåligaste laget så spelar det ingen roll hur gott man är då. Kanske ta ut det Arizona. Jag är förnöjd med skålen jag gjorde här i alla fall. Det är en god begynnelse. Pulsen det bare på 56, så det var merkelig rolig. Jeg pleier at det så dårlig trappe. Oi, ja. Det verdens dårlig resultat her. Du kjenner bare humøret fra topp til bunn. Jeg hater topp. Så på flagg. Ska få se Arizona. Arizona, det ble jo sunket i pøl her, Habar. Jeg vet ikke om hvordan flyten er for dere i... Den står på oransje her, så jeg liker å ha den mest på grønn. Så på oransje kan seerne oppleve mindre problemer her. Kanskje gjør meg tilbakemelding, så kan jeg ta og rese etter ruten her, det er sikkert derfor. Så vi må jo være litt omersom her.
battleship detected. Enemy cruiser detected. Enemy battleship sighted. Alla var ju okej, men jag går på skäret. Jag visste faktiskt på full broadside till fuselen där, så där har vi det faktiskt. Och det zonar, den är också precis guns alltså på det bajar, men det är för trögt. Det vill inte visa broadside till det. Jag har fusen här. Vilken bomb och bombo det här, alltså satan! Så dåliga spelare alltså, det är... Jesus heller. Mest brukar av Colorado. Ett jävligt bra skit.
fytti faen, altså. Ja, det var da en fuse som var der oppe. Da vi giver han der, Karl, så... Stakkars klir der. Ja, takk skal du ha. Fint at du viser roadside, ja. Nå går det sånn, altså. Uff. Hvorfor? Du kan se hvor det er knatt. Hvis dere ser på måten jeg engler skipet mitt på, så er det for å ta minimum skade. Sitte der, sånn der. Oi, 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 oi. Den, der var kanskje, nei. Svinger litt mer til venstre for å få... Roger, proceeding to assist you. Sving til høyre for å få brukt de to kanonene. Det spiller ingen roll. Hvor er resten av skipene? Der. Oi, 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 oi. Se skuttet hva spett det med. Full browser, der også. Mange føler jo veldig stor trang til å svinge seg, altså til venstre, så jeg kan løse en feire skudd. Så jeg vet at da får jeg en sitadels imot meg. Så derfor gjør jeg ikke det. Jeg bare peiser på.
justera på farten kanske. Det är 5000 skada. Han är färdig med han. Alltid show broadside. Det var klart. Då lär man lite. Ja, jag har inte gång brukt när det är PR. Det är inte någon vits jag brukar. Torpedoes, direct front. Spotter airborne. Oh, no, I don't. That I don't know why. To gode kamper. Nei, hva skal vi ikke klare på, altså, for da var det bare tapet det første. Jeg tror det bare tapet. Det må jo mirake til hvis det ikke er, ja, det bare tapet det. Å, har vi container? Kanskje ferdig supercontainer? Ja. Nei! Jeg blir ikke supercontainer! Sveine! Flagg. En mere flagg. Så havner vi på. Ja, hva skal vi ta da? Skal vi ta litt action? Skal vi gå for en... Iowa! Vi må nok ta en mer mente at... Oi, her har vi noe vi kan lukke der. Så det er med penger. Du må trenger penger. Den trenger ikke oppgave, for jeg har fått den. Men jeg må betale 2,1 for å få, altså... For å øke range fra 23... Fra 21 til 23. Det er 24.000 experience point. Åh. Skal jeg løse opp? Det er... Skal jeg bare gjøre det, altså ikke bruke det på noe annet? Så det er i hvert fall det eneste jeg trenger å gjøre nå, det er å få penger for å kjøpe den her. Ja, jeg tror vi gjør det. Vi gjør det. Vi tar det. Vi bruker de poengene her. Åh, jeg kommer sikkert til å angre på det her. Så jeg har faktisk penger til å ta den. 16.000 der. Ok, nå har vi brukt de poengene der. Så jeg synes det er vekk. Jeg skal ha jo mat og vekk. Åh, nå må jeg jo bare gå for den. Så nå trenger vi penger. Nå er det jo sånn at når du er såpass høyt på 10.9, så er det... Når du spiller uholdelig bra for å få en del penger. Men du kan prøve på en Aiva-runde og se hva som skjer. Nå må jeg huske at, ja, så var det den Sky, den der burde jeg oppgradere. Jeg har faktisk 4 captain-poeng her nå. Ja, det her satt jeg faktisk i går og studert. Jeg ble ikke enig med meg selv hva jeg skulle ha. For å overleve den, i og med at du er nier og du kommer til å bli hamret ned av Yamayama-toren.
Selvfølgelig, det er også mye torpedoer her. Det står jeg da. Skal vi gå for deg? Vi har ikke noe... Fy faen er det alle koster, altså. Så inn i helvet. Nå har han i hvert fall fullstendig oppgavert. Så var det det her med kaptein. Vi skal gå for den, og så den så har vi jo ganske bra med secondary gun. Men vi ser at secondary gun er ikke noe særlig på den her, så... Altså, jeg tenker defensivt med det her skiltet. Nå må du over den. Jeg tar den. Ja. Og kanskje det neste jeg tar i den her. I stedet for å ta noe ut på linje 4. Spørs jo litt hvordan jeg kommer til å spille nå. Om jeg blir spillet så mye. Experience point. Oh. Jeg måtte gi kur først. Ikke bra. Action stations. Ja. Det her er ikke noe annet tenkt på enn å joine hjemme. Nå vil dere se også hvor avhengig du er av laget der. Det som jeg liker med skipet er at det er veldig raskt. Så jeg klarer å ta igjen de andre, så jeg vet som forhåpentligvis.
Han er ikke full speed, 33, 34 kanskje. Ja, han går ennå. Detektivitet på range på detectability range 5,7. Det er veldig nice at det var TLI. Veldig, veldig bra. Så lenge ikke er 4A et skudd, så ser ikke de dem. Med mindre det er noe som fly i nærheten, at de er destroyer. En gang i 4A så kan de lyse opp, og da kan de se på meg, og i og med at Yamato den ligger her. En plass. Thank you. Jeg satser alt på å komme frem til dem med de andre. Det er første prioritering, nummer én. Der står en jævel. Nå er det ikke. Trygg avstand på den i hvert fall, så er en Aiva her. Nei, vi skal bare holde oss i det skjulte her forløpig. Det er frustrerende at du må bruke så mye. At du blir sotten så er det jæklig langt unna de andre. Oi, hva? Kom det fram. All forces requesting cover fire. Thank you.
Torpedoes, dead ahead. Torpedoes, direct front. Enemy destroyer sighted. Takk på jeg og vakke fra Gukurfursen der. Jeg skal faen ikke være så åte for han. Jeg ser at vi har en Yamato her som blir med full broadside.
Da kan jeg ikke se det her. Lyst det opp. For i svarte ser jeg det ikke. Der. Nå er jeg i en kinky situasjon her, altså. Nå er jeg her. Uansett, uansett, så det bare å prøve å snu. Håper det ikke fyrer av noe. Fullstendig avhengig av laget. Hvor er laget? Der er død. Så sånn er det til kampene.
pizza service. Stop playing. Franska. Nå har jeg spillet så mye med Battleships at nå har jeg begynt å spille kruser igjen, og så søkker jeg så forferdelig hardt der. Noen kamper kan jeg gjøre ganske bra, noen kamper er forferdelig dårlig. Det er liksom på min nære alt og litt. Så hadde vi råd der, vi har jo manglet 10.000 til den. Og han koster så mye som 3 millioner. Nei, vi kan ta det bare for artig. Det her er, nå skal vi ikke være seriøse, nå skal vi spille for å ha det artig. Ikke noe dårlig taper og... Nei da. Jeg begynner bare ditt, nei, jeg tenker ikke for meg. Vi skal hente oss en kopp kaffe først. Garantert det laget. Det blir interessant det her. Kanskje det ikke var en nattkamp, for da må man høre oss. Nå går jeg med deg ned i den uforutsigbarhet de er vant. Battle starts. Når det er sagt, så liker jeg... Du ber opp av jakar. Good luck, everyone. 9 kilometer, det er, altså det er rika. Thank you. Nei, jeg vet ikke, går jeg ned til scenen, og så dør jeg bare hver gang. Sånn typisk bang bang kamp, og så... I will not wanna do that. Let's fight the ice line to camp behind.
Jeg faen ikke klar. Torpetert uten han ikke klar her, ja. Ingen destroyer at det har skått. Litt fisk at jeg går inn på B her, men jeg... Topeden var nok ikke truffet, altså. Hvis jeg har fått hjelp av en kars, kanskje. Problem solved, sir. Critically damaged.
Jag var emot att selvfølgelig komme et karriere også, vet du. Det er jo soleklart, og nå er jeg der. Albert! Elsker det skipet. Jeg ser ikke på noen kamuflasje på de her. King Albert. Vi kan bruke frappa og kanskje si på det der. Så hvorfor pynte han oppe så fin at... Ja, nå ber han på Albert så fin at han. Oi, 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 oi. Og prins Albert. Prins Albert. Fuck it. Det er dyp i Dodo, Tom. Ja. Ok, over til AP. Nå skal vi Albert. Kan vi møte? Ja, stort sett. Ja, det er nok av T4 her, så 11,9. Oi, oi, oi. Har du kollisjon her? Se ut dem, hvem er det for det da?
helvete, jeg har jo tatt slutt på bare batteriet på damperne. Hvor er det her som går? Ja, nå går det da. Nå går alt til helvete, altså. Ja, vi har en kajse der. Det er en kajse like her. Problemet her er at folk går alt for tidlig å jobbe til denne, på høyre siden her. Sånn kruser, det skal du ikke gjøre. Du skal vente. Ja, jeg har en kajser der, ja. Så jeg er alene her. Problem solved, sir. Suicide. Ett skutt her! Få en mette jæda! Ja, hva er vi vidt i en gang med der? All stations, I require immediate assistance. Da kommer de i litt sånn tunnelsyn, da det... Jeg bør se på kartet, plutselig sa, oi! Hva var det faktisk alene? Hva er det andre som var her? Tunnel Vision Deluxe. Så jeg har ikke noe annet å prate med meg selv, dessverre. Hahaha.
ja, skal vi se her, hvor det har gått her. Ayla, ja, en hyre den tappte jo. Ser ut som dere skal begynne seg med jævla kun tapper kveld i kveld. Men det er helt til jeg går inn med kønigen her. Sannhet i helvete, og skal vi på et signal. Skal vi se. Samme for å oppgradere, altså ta kaptein her opp til fire. Her er faktisk et skip som er nice. Det er kanskje ikke min favoritt 10 på 5, men altså, Kongoen er egentlig min favoritt på grunn av farta og noen lunder til disse gunnerne, men gunnerne på den her, de er helt sinnssyke. Men den har litt dårlig armor, og så er han ikke så rask. Det som er bra på Kongoen er at du kan komme deg fra den ene siden til den andre kjapt, og du kan komme deg unna. De fleste klarer ikke å ta deg igjen. Og jeg har faktisk vunnet den kampen bare på at folk har fulgt etter meg, så tar dem ut en etter en. Men etter Kongoen så er nok det her skipet, for den har veldig presise gunner, kraftige gunner. Hvis jeg skal gå for battleship, så er jeg absolutt anbefaler å gå for de tyske først. Da har du et bra battleship på tider, ja, på alle tiderne opp til 5. Mange takk. Så kommer Bayern på 6, og det er jo det er altså det beste favorittskipet mitt deluxe. Skal vi se hva skal jeg gjøre her. Det får med meg noen til å to karrier. Det kommer til å bli mye fly her. Dreper dem ut ganske fort, altså. Jeg liker det ikke. Ja, jeg kommer jo fri her, vet du. Prepare for attack. Og sving ut av kanalen. Alarm! Alarm! Ikke beste! Ja, vi er jo ferdige.
Problem solved, sir. Vi må bare prøve å komme oss igjen og reparere. Ikke ta for mye sjanser nå. Ikke rett skulle jeg være død der, altså. Ikke stå i veien! Men, stå i veien! La meg få inn igjen her. Nice! Nei, men hvis jeg ser hvem kommer igjen, altså, så hopper jeg inn i internettet, altså, dreper personen, personlig. Nei da. Vi ser hvem de gjør en god jobb, det er jo det de skal gjøre. Jeg blir bare, jeg er så jævla irriterende, altså.
Kajsa, det kanskje ikke så lurt å... Ja, det faktisk død nesten. Plutselig. Tatt i betraktning av det dårlige starten, så ble det ikke så verst. Det var faktisk begge karrieren. Altså, begge to spillere gikk etter meg, og jeg ble truffet av begge. Nå hadde jeg bare 55 igjen. Kan jeg vise litt, kanskje det strøyer spillige, vi må... Skal vi se, hva er range på den her nå? Den er 7, ja, ok, så den bør jeg ikke fremme på. Jeg bruker jo aldri gønn. Dette er jo et torpedoskip. Ja, tar det. Neste skills. Kassa, ikke kassa. Jeg tenker jeg har spilt en strøyre noen ganger. Og eneste måte å bli god på en strøyre er å spille mye. At man må være forberedt på at man kan få en rask og hurtig død. Dette ser ut som en grei i 10-4, ja. Stemmer bare, ja. Fordelen med japanske destroyere er jo 6,1 detect ability range. De må ha 6,1 kilometer fremme for å se om det. I tillegg så kan jo karrieren spotte med flyene. Nå er det nok til at du får faktisk scoringspoeng. Hvis du spotter et skip som de andre drap, så får jeg litt av poenget. Og spotting, så akkurat nå så er det veldig mye spotting kan bygge med. Men klart, det er jo to andre destroyere her, og de er på samme måte, så det er jo... Den V-170 der, den er ikke noe spøk, men han har gode gunnere. Og så har vi en Isokase. Veldig bra matchmaking, det her. Så nå så gjelder det egentlig captain skills. Hvem som har mest captain skills på, for eksempel på den andre Isokasen? Ok, hvis bare du følger opp dit, så kan jeg følge av oss. Scout ut på andre siden.
Jeg har veitet den til å ha blitt veldig fort drept. Jeg må bare ta det med ro til å begynne med, så, og så her går mer på når det begynner å utvikle seg. Kilometer der. Selvfølgelig en destroyer som kommer her. Sverre et skip som av mine fienden der oppe til venn høyre der han... Torpedoes astern. Engine boost deactivated. All forces, provide cover for that target. Thank you.
engine boost activated. Smoke generator started. Smoke screen set. Thank you for not. Helvete, satan, jävla Nikolaj där, alltså. Boost deactivated. I can't. Jag tror vi ska hålla oss med warships. Comeback. Vi får det där comeback är den comeback är så. Vi ska ta lite Burmansk. Jag tar på det där kamouflage för att ska se konsument 12,7. Så för ner den där. Det är 12,7 kilometer mot den inom för att sova. Och därför att kunna komma sig vack. Det är lite svårt att ha emot på det där. Yeah.
Jeg hadde ganske stille med meg egentlig den matchmakingen. Vi får prøve å være litt forsiktig her til å begynne. Action stations. Ok, de sier A og B. Da skal jeg prøve å gå bakom den øya der, og så kanskje hjelpe han hvis det er en destroyer som er der. Skipet her er veldig raskt. Det er veldig manøvrerbart. Men hvis jeg viser skipets broadside, og en battleship skyter på meg, så er jeg død. Seks. Det er egentlig en battenkunser, ja. Han er heftige grunner. Duke of the Eye, det er også en greie. Liber i heftige skip. Det er tier 6. Gode grunner. Concentrate fire on the designated target. Kom tilbake der. Thank you.
Och för helvete slutta och skita med det här, alltså, direkt är det fri. Och trafik är oavsett. Se på det här. Åh. Det här må jag följa med. Satan heller, alltså det är... Det är många andra du kan skita på, idiot. Det här, ja, det är så lav i profil på det här nordmannskapet. Det är sinnssykt vanskelig att träffa han. Jag vet det för jag är färdig. Pass på. Ikke noe torpedo her, altså. Thank you.
for the dead. Tottenham slit. Oj, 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 oj. Fire, to. Ja, det här skjønner låta til slutt. Vi tar Artibot, som heter Atlanta. Problemet er at den sitter der, så den er instant kill hvis jeg blir truffen. Og så er alle ulemper med skipet at det er kort av range på gunnera. Derfor må man spille den rett. Ja, vi må faktisk ta skill point da. Den. Den. Skal vi se hva vi kan... Hva det den har, ja. För ta det så det här är en rein destroyer killer så att säga. Veldig klassisk defensiv oppsett på kapteinskits. Det er ganske artig skip å spille, men det er ikke sånn som jeg spiller veldig ofte. Jeg husker en gang vi var tre stykker på Diversion. Det er tre sånne her skip. Det tror jeg heter... Det vil du skjønne når du ser skuddereiten på General. Åh, hvor jævlig precis det er. Det er ikke det verste kampen. Men ja, her er veldig avhengig av Norge, så det er om å finne seg øy å stille seg på, og... Dunne løs. Hvor mange destroyere er det her? Vi har to. Nei, det er faktisk ingen. Det er typisk. En destroyer killer med ingen destroyere i gamet. Du ser, det er bare en match mot en Texas, så det er kanskje ikke så dumt. Det er ikke noen karriere her for å beskytte. I owe you one. Affirmative. Thank you.
Concentrate fire on the designated target. It's a go. Fylla oss på gnaisen der, det var ingen for rekkevidd da. Vi skal vente ut til at han... Jeg ser ikke at det er bare helt fantastisk. Men som sagt, jeg må være forsiktig. Sir. Det var litt flere folk der som kunne sneke meg litt mer inn på andre siden der på den øya. Men det var litt for lite folk til at alle fikk fokus på meg en gang. Her er jo også litt skit jeg får det da. Ja, det her skipet er veldig viktig. På det her skipet. PBM ship 10R6 skrus her. Hvis du skulle kjøpe et ship så koster det her betalt meg 180 kroner for. Fordelen er at du får litt mer penger for de skadene du gjør. Og så får du free experience poeng som du kan konvertere til andre poeng.
som vi kan bruke til andre skip, hvis jeg for eksempel skal bruke de poengene til, hvis jeg skal ha Yamato. Torterer deg 12 kilometer, ganske bra. Men det er så, det er gønnerne her. Her er litt det samme som i Atlantas, Atlantis. Atlanta mener jeg. Man har litt lenge rent kjærligvis. Jeg er så lei av det kartet her, altså. Jeg liker det skippet, ser gjerne tøft ut. Helt heftig. Lav profil. Altså litt sånn murmansk. Over seg. Det er skummelt å gå inn her, hvis det er noen to destroyere der, så vi skal vente om ja, kommer en destroyere her. Skal hjelpe å ta ut den destroyeren. Det faen ikke å skyte av.
Affirmative. Look at that set. Hva er support for destroyer? Det er viktig. Problemet der, jeg har jo torpedo, men jeg vet aldri hvor han far. Slapper jeg en torpedo og treffer han, så det er så jævlig. Får du et rosa navn, så må du spille 5 kamper for å bli kvitt, ja. Grunnen til at jeg snudde vekk fra destroyeren der, det var for at jeg i fall han skulle slippe, og da jeg så han snudd, og om han kunne slippe torpedoer da. Det er bedre å ha skipet i linje, sånn som her, hvis torpedoen kommer, enn at du er i vinkelen der. Ja, det her ser ut, det kommer en interessant utvikling på kanten. Ja, jeg ser der vi trenger, altså B er litt utsatt. Du skal gå og hjelpe og forsvare B. Og jeg håper det ikke er noe destroyer, altså. Et trangt passasje, det sa du, destroyere elsker. Kamikaze, han går etter König, han kan bare passe litt, for det er König, han blir litt hardt ifra seg mot destroyere også. Hvis han skyter med HL. Destroyer som går etter carrier. Gå ned der, nå må du starte for helvete. Du må... Du kan ikke bare stå der, vet du! Du må flytte på deg! Ja, selvfølgelig. Jævlig bra. Torpedoes, dead ahead. Åh, jeg glemte. Åh, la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 . Åh, jeg glemte helt da. Forbannet idioten er. Hvorfor gjorde jeg det der? Thank you.
just as a ship, but main turret critically damaged. Problem solved, sir. Traffic hasn't at all. Ja, då tror jag vi avslutar den här direkt och säger, ja, vart är det? Bye bye!